Da kan vi slå på side 157 kompaniet. Og ser vi der øverst, så ser vi at her den simultane sannsynlighetsfordelingen på levering og firma. Dere ser at disse her i midten, det de simultane. Så det jeg vil at dere skal gjøre, dere skal sette en ring rundt disse der som jeg har vist her nå, altså disse her, seks her, disse seks, og så skriver dere en ring rundt den, og så skriver dere 2D. Så det de todimensjonale sannsynlighetene, og det de vi har fått oppgitt i den tabellen der. Deretter, når dere har gjort det, så tegner dere en ny avrang oval, og skriver de nederste der, sånn som dette. Og der setter du en pil og skriver 1D. Det satt du side 157. Side 157 i kompaniet. Og så til slutt så er det to stykker, og det er så to karene her. Disse her, en halv og en halv, og da med her. Og hva skal vi skrive her, tror dere? En eller to? En, ja. Stemmer. 1D. Så det kan også gjøre sånn hvis du vil. Vi kan skrive det enkelt da. 2D, 1D og 1D. Det her jeg skriver nå står ikke i kompaniet. Denne setningen her, og kan du skvise inn det på side 157. Dersom vi har den simultane, altså todimensionale sannsynlighetsfordelingen P av x, y, så kan vi lett finne den endimensionale P av x-en og den endimensionale P av y-en. Skriver litt annerledes akkurat den her, da skriver vi ofte en p av x lik x på den måten der. Det er ikke så veldig farlig, altså, måten dere skriver det på. Det er bare... Dette her er jo de marginale sannsynlighetene. Hvis vi skal finne en endimensionale, altså det her er jo endimensional, fra den todimensionale, så det vi gjør, hvis vi har todimensionalen, så finner vi enkelt alt som ligger under, altså 1D. Og da skal vi finne x-en, så summerer vi oss over y, og skal vi finne y-en, så summerer vi over x. Og det er nettopp det som skjer her. Hvis vi ser på denne tabellen her, hvis vi skal finne den endimensionale sannsynligheten,
Når p av når p av x lik 1. Ja, men da summerer jeg over alle y-ene. Y lik 0, y lik 1, y lik 2. Så 0, 1, 0, 2 og 0, 3 er jo 0, 5. Og det er jo det en formel her sier, at vi skal summere over alle y-ene. Hvis vi skal finne x, så summerer vi over alle y-ene. Ok, og hvis vi skal finne x lik 2, ja, men da er det her. Her er x lik 2. Ja, men hvis vi skal finne en endimensjonale saken, p av x lik 2, ja, da setter vi 2 her alltid, og så summerer vi over y. Ja, men det er samme som å ta 0, 2, 0, 1, 0, 2, som også er 0, 5. Det var en liten kommentar. Så går vi på side 165. Der skal vi gjøre en utledning og et bevis. Jeg skrøyt på meg i forrige time at vi skal gjøre et eksempel, og det skal vi. Jeg skal bare gjøre unna akkurat den setningen her. Dette her er viktig. Denne setningen er viktig fordi at vi skal nå faktisk gjøre selve beviset. Og grunnen til at vi skal gjøre selve beviset, er det at da vil dere se hva som foregår behind the scenes en gang. Det er viktig at dere skjønner å ha vært bak scenen et par ganger i livet. Og det er det vi skal gjøre nå. Så den setningen her som vi skriver opp nå, den skal vi faktisk bevise matematisk. Og da gjør vi det. Setning. Og da er jeg på side 165. Og så skriver jeg kort x, y er lik stokkvar. Det betyr at vi er i den stokastiske variabelverden. Vi er ikke i begivenhetsverden. Vi er heller ikke i observasjonsverden, som var i kapittel 1, der vi snakket om empiriske gjennomsnitt og så videre. Og empirisk varians, men her snakker vi om stokastiske variabler, som er en annen type statistiske størrelser. Dersom, og her ser vi allerede nå at vi har en forutsetning, dette gjelder ikke alltid. Dersom x, y er uavhengig, så gjelder. Altså da og bare da gjelder. At forventninger av et produkt er bare forventninger av den ene gange forventninger av den andre. Nå skal vi faktisk gjøre et matematisk bevis, og vi skal sammen gå bak kulissene. Det er viktig at dere ser det et par ganger, men la oss bare stirre ned litt i seng før vi starter. Hva var det vi gjorde i forrige time? Jo, vi så på uavhengighet og definerte uavhengighet. Og hva var det som dere husker fra forrige time? Hvis vi har uavhengig en sannsynlighetsfordeling p av x, y. Hva kan du gjøre med den uavhengige sannsynlighetsfordelingen dersom den sannsynlighetsfordelingen, dersom de tilhørende stokastiske variablene, er uavhengige. Da er vi på brukt produktform, ja. De kan separere, så er vi på produktform. Det er helt riktig. Altså, vi bruker antakelsen, da. Vi må starte med antakelsen dersom x og y er uavhengige. Og da kan vi starte med å skrive opp den definisjonen, da. For det er det som er forutsetningen. Siden vi antar at x og y er uavhengig, siden vi antar at x, y er uavhengig, jo, men da husker vi at det betyr jo det samme som, nå skriver jeg litt kort versjon da, for at du blir litt latere etter hvert, p av x, i, y, j, eller p av xi gange p av yj.
Nå har jeg bare skrevet opp definisjonen. Så dette her er egentlig bare en definisjon på uavhengighet. At det kan skrives på produktform, den ene gangen den andre. For dette her, x, y, det er jo bare en veldig kort måte å skrive x og y på. Og det er jo det samme som ganging av ting, altså ganging av størrelser. Så da bruker vi bare antakelsen som var oppgitt i læresetninga. Ok, men da tar vi og bare regner ut forventninga da, og ser hva som skjer. Forventning blir da, og så tar vi e av x gange y. Ja, hva det var for noe da? Er noen som husker den generelle formelen? Skrevet på sånn halvmatematisk, halvnorsk. På hvilken form? Nå har jeg visket det ut da, fra forrige time selvfølgelig, men husker dere fra forrige time? Hva er det der for noe på en generell form? Bare si det. Jeg kan bare si det med ord. Det var to ingredienser som var inni her nå. Det var pam-pam gange pam-pam. Det var noe gange vekt, ja. Så la oss starte med baklengs, da, for det kanskje er enklest. Altså vekta. Hvordan vekt skal stå her? Hvilken dimensjon? En eller to? Det er to. Så det første vi kan starte med, det er på en måte enkelt. P av x, y, y, j. Fordi at det er to dimensjoner. Så da er vi ferdig med vekta. Og så er det noe. Hva er noe her? Det er x og y, ja. Det er helt rett. Fra første benk her så sier han helt riktig at det er x gange y, eller x y gange x j. Og vi er nesten ferdig. Og hvor mange summer må vi ha her? To, ja. For vi må summe både over x-en og over y-en. Så vi har en sum her. Summe i lik 1 til n. Summe j lik 1 til Marius. Og det vi ser da, at i-en, i for indeks, den er i på x-en, og det er i på x-en der. Det betyr at den første summen er en summasjon over x. For det ser vi på summasjonsindeksen i, som er assosiert ved x-en der og x-en der. Så den første av dobbeltsummen er en summasjon over x. Den andre vi skal summe over, det er j. Men y-en har j, og y-en har j. Så den andre summen er sum over y. Så hvis dere vil, kan dere skrive dette. Jeg tror ikke det står i kompendiet. Sum over x. Og så spørs det om jeg har plass til det her da. Sum over y. Sånn. So far, so good. Det eneste vi har gjort nå, det er å bare bruke den formelen som vi har sagt fra førre time. Jeg tror jeg skal spandere på om å skrive den opp. Som er e av noe er lik sum. Nå skriver jeg bare en enkelt sum. Det kan være antall summer og avhengig av dimensjonen. Noe gange vekt. Kan vi ha den i bakhodet? Greit. Men den der da, kan den skrives på en annerledes og forenklet form? Hva er den x, y? Hva er den x, y her? P av x, y. Det er produktform.
Vi har antatt det at de kan uavhengig. Det betyr at de kan skrive de separert. Altså de uavhengig. Vi kan tenke litt skilsmessisk til å si. De uavhengig av hverandre. De har blitt separert og skilt seg. Og det det som har skjedd her. Så uavhengighet og skilsmisse er samme tingen. Det er litt tullete huskeregel, men det er faktisk noe som gjør at vi kan huske på det. Så det betyr at den karen her kan skrives som pi av x i gange p av yi. Nei, i j, fordi at y-en har j-indeks. Right? Så nå bruker vi oss antagelsen, og det den antagelsen som står oppgitt i læresetningen, at det denne antagelsen som vi antar, og da og bare da. Da og bare da gjelder dette. Så vi må på et eller annet tidspunkt da bruke antagelsen, og det gjør vi her. Nei, det betyr ingenting hva vi kaller disse her. For det kan være flere x-variabler og y, eller omvendt. Og det ser vi faktisk eksempler på. Bra spørsmål. Da ser vi eksempler på den der leveringsoppgaven vår, den her virtoppgaven. Så hvis vi ser her, så ser vi at hvor mange x-er har vi i dette tilfellet? Hvor mange x-er har vi? Hvor mange mulige verdier kan den stokastiske variabelen x ha? 2, ja. Det betyr at vår Nils her er 2. Summerer fra 1 til 2. Så går vi på neste. Hvor mange verdier kan den stokastiske variabelen y ha? 3, ja. 0, 1 og 2. Den kan totalt ha 3 verdier. Så det betyr at da summerer vi den her opp til 3. Bra fråga. Ja, men svaret på spørsmålet er det ett fett om du kaller det Nils eller Marius eller Marius eller Nils? Det er ett fett. Så går vi tilbake til side 100 og hva det var, 65. Så, men nå ser vi, når vi bruker den separasjonsskilsmisseantagelsen, da ser vi at vi kan separere alt som har med x, for seg selv, og alt som har med y for seg selv. Og grunnen til at vi kan gjøre det, er det at denne karen her, som egentlig kan inneholde en del kobling, som egentlig kan inneholde en del avhengighet, den er blitt separert. Og siden denne her har blitt separert, da kan vi separere hele greia. Det betyr at vi kan ta summen for x for seg selv, og summen av y for seg selv. Hver enkelt. Det betyr at vi nå har e av x gange y. Oi, samme. Av x gange y. Så ser vi da at nå tar jeg alt som har med x nå gjør, og det er y-en. Og da tar jeg summe y lik 1 til n. Av alt som har med y nå gjør, altså x-en. Har vi x-en der. Gange. Og så tar vi bare den x-en der. P av x i sånn, gange, og så tar jeg all j-summasjon, så har med x nå å gjøre, nei, har med y nå å gjøre, og der har vi en y. Og der har vi en siste bidrag fra y-verden. Nå har jeg lyst til å sette på en ekstra parentes, men det behøver jeg ikke. Men det er bare for å understreke at denne lever sitt eget liv. Og denne lever sitt eget liv. Og da ser vi det, at denne her, det er den endimensjonale forventningen bare til x. Og dette er den endimensionale forventningen bare til y, og det er fordi vi har gjort en separasjon her. Så denne karen her,
Det er jo bare den vanlige endimensjonale EX. Og det her, den karen her, er jo bare den vanlige endimensjonale EY. Og begge to skal bare multipliseres. Og da får vi E av X ganger E av Y. To strekk foran og to strekk bak. Ofte kan vi gjøre det her. Quod erat demonstrantum, hvilket skulle bevises. Ofte kan vi sette en så liten firkant her, så betyr det at dette er slutt. Ferdig. Start. Stopp. Nå har vi vært backstage. Nå har vi gjort et bevist, et matematisk sådan. Dette er helt vanntett. Dette er det ingen som kan arrestere oss på. Men dette illustrerer hvordan vi beviser læresetninger. Av og til så beviser vi sånn som her, og av og til gjør vi det ikke. Avhengig av hvor teknisk matematikken blir. Men det vi ser. Vi er helt avhengig av... Ja, vi er nødt til å ha forutsetninger, antakelsen om uavhengighet, den må være til stede. Vi ikke kan bare glemme det. Slik at det som står i læresetningen om uavhengighet mellom de stokastiske variablene x og y, den må være til stede. Og det at de er uavhengige, det betyr at de er separert. Men når de er separert, da kan vi altså separere den på en måte der. Men når vi kan separere den her, så forplanter den separasjonen også når vi gjør E av X. For da som alt som har med den ene å gjøre, kan være for seg selv, gange alt som har med den andre å gjøre, kan være for seg selv. Og da har vi gått fra at et todimensjonal størrelse, det er veldig sånn uoffisielt da. Men hvis jeg skriver bare en liten her, vi går altså fra 2D er lik 1D gange 1D, og det forutsette uavhengighet. Den separasjonen er helt avgjørende. Da må jeg holde lovnaden min og gå på noen eksempel, for dette her har vært nå 1,5 timer med teori. Så nå må vi faktisk gjøre noen praktiske eksempel, og vi går da på side 166 og ser på aksjefond, og aksjefond fra oljefirmaet Sidrill, som vi skal se nærmere på. Så alt det vi har lært om nå, skal vi faktisk, i hvert fall det aller meste, skal vi greie å oppsummere et eksempel for å se hvordan det brukes i det virkelige liv. Du jobber som aksjemegler på Oslo Børs. Du og dine kollegaer ønsker å se nærmere på sammenhengen mellom aksjekurs, altså pris, og antall aksjer som omsettes, altså selges og kjøpes, per dag. Siden du har spesialisert deg på offshore-næringen, så er aksjekursen til Sidrill spesielt interessant for deg. Du bestemmer deg for å definere følgende stokastiske variabler, og ikke skriv ned all informasjonen som står, men skriv på kun det du absolutt trenger. Og her vil jeg skrive en kort versjon. X er lik pris, eller kurs som det også heter i økonomiverden, og Y er lik antall aksjer som selges, skråstrekk kjøpes,
Eller sagt på en annen måte, omsettes. Men det trenger vi ikke skrive. Vi trenger ikke skrive alle andre teksten. Dette er nok. Basert på erfaring har du funnet ut følgende, simultane, altså todimensionale, sammenheng mellom X og Y. Så den tar vi for gitt, og da er spørsmålet i oppgave A. Hva er sannsynligheten for at verdien på sidelaksen er 70 kroner, uavhengig av omsetning? Altså, vi skal finne, hva er sannsynligheten? Vi skal finne en sannsynlighet på at X er lik 70. Det er spørsmålet. Hvordan finner vi ut om dette her er 70? Hvordan formel skal vi bruke? Hva spør de om dette her? Spør de om dette er endimensjonalt eller todimensjonalt? Og hvordan skal vi angripe dette? Rekk opp hånda om dere har et forslag på hvordan vi skal angripe oppgaver i prinsipp. Ikke i detalj, for det skal vi gjøre sammen, men i prinsipp. Hvilken formel skal vi bruke, og hvordan skal vi angripe dette? Ok, la oss spørre spørsmålet. Hva slags spør de om en endimensjonal eller todimensjonal sannsynlighet? Endimensjonal, ja, det er riktig. Så vi skal... Men hva får vi oppgitt i oppgaven? Er det en- eller todimensjonale sannsynlighetsfordelinger vi får oppgitt? To, ja. Men hvis vi har den todimensjonale, så kan vi alltid finne den under endimensjonale. På hvilken måte? Ved å summere over den vi ikke skal ha. Slik at her står det x her. Da må det være bare x på høyre siden, eller sagt på en annen måte, vi må summere ut over y-en. Så hvis vi starter baklengs, så ser vi da at jo, vi har jo p av x, y, og hva skal x-en være? Den skal være 70, og y-en den skal være whatever. Og hva skal stå her i det blanke rommet? Summe, ja, det er helt riktig. Summe over hva for noe? X eller Y? Y, ja, det er helt riktig. For det at vi skal summere over alle mulige Y-er, for det er uavhengig av Y. Da må vi summere bort Y-en. Husk regel. Venstre sida er kun X-avhengig, og ikke nok med det, det er bare 70. Da er alle x-ene 70 også der. Av den enkle grunnen det er i hvert fall min huskeregel. Venstre side eller høyre side, det er derfor det er likhet. Det er det det betyr en matematisk ligning. At venstre side er lik høyre side, da har vi en ligning. Ja, men venstre siden, det dreier seg om bare 70. Ja, men da må jo alle x-ene på høyre siden også være 70. Men venstre siden, det har ikke en eneste y i seg. Så det er uavhengig av y. Vi er bare interessert i å finne ut hva sannsynligheten for at aksjeverdien til sidedelen er 70 kroner, uavhengig av hvor mye eller hvor lite omsetning det er per dag. Det gir vi blaffen i. Vi er kun interessert i prisen. Ja, men da må vi summere ut da, over alle mulige y-er. Og da blir det. Da må vi se på x-en lik 70, for det er det vi skal se på, ingenting annet. X-en lik 70. Og da ser vi at når x-en lik 70, så er det det samme som da vi har to muligheter. Det er p av 70, og da kan vi ha 80 000, vi skriver bare sånn, 80 000 sånn som dette,
Litt kortnotasjon. Stemmer det at det bare en sånn den som tar betyr tusen? Jeg bruker økonomene ned av og til. Og bare gjør det litt slurvet på tavla, for jeg orker ikke skrive så mange nuller, men når dere skriver øvinger, så vil jeg at dere skal skrive alle nullene. Kanskje litt urettferdig, men... Pluss, for dette en sum, og x-en skal fortsatt være 70, man kan en andre mulighet for y-verdien, jo det 120. Og da ser vi at det er samme som en tolvtedel, pluss tre tolvtedel. Husker dere matematikken? Fellesnevneren er den samme. Da kan vi sette den sånn, siden det er den samme begge to. Og så bare plusser vi 1 pluss 3. Og 1 pluss 3 er 4, og 4 tolvtedel er samme som en tredjedel. Ferdig. Det er 33% sannsynlighet for at aksjekursen til Sidrill Offshore er 70 kroner. Uavhengig av hvor mange eller hvor lite aksjer som selges eller kjøpes en gitt dag. Så er det 33% sannsynlighet for at aksjeprisen til Sidrill er 70 kroner. Hvis vi skulle funnet den her for 120 kroner, hva har vi gjort da? Og da skal vi finne P av 120. Og så når det 120 på venstre sida, så blir det 120 der. Og 130, ja. Bra. Var det 130? Ja. 130 der. Og så blir det 130 der. Og 130 der. Og 130 der. Og da får vi 3 tolvtedel. Pluss 1 tolvtedel, som faktisk blir det samme. Det er litt tilfelligheter da, at det blir akkurat det samme. Det er fordi at 3 pluss 1 er samme som 1 pluss 3. Det er bare tilfelligheter. Ok. Neste spørsmål. Spørsmål B. Hva er sannsynligheten for at det omsettes 80 000 aksjer en dag? Jo, vi skal da P av Y lik 80 000. Nå skriver jeg det ut da. Vi skal finne P av Y av 80 000. Er den endimensjonal eller todimensjonal? Dette her er en eller todimensjonal? 1. Men hva er det vi har oppgitt i oppgaven? En eller todimensjons sannsynlighetsfordelingen? Det er 2, og det enkelte kommer fra 2 til 1. For det vi da gjør, da må vi summere over, hva skal stå her, x eller y? X, ja. Summere over x, og så er det p av x, hva skal stå her? 80 000, ja. Og det er det samme som, og hvilke verdier kan x ha? X kan ha 3 verdier, 70, 130. Så det er samme som p av x'en lik 70, pluss p av x'en lik 100. Og til slutt, p av x'en lik 130. Og da er det bare å summere da. Og da summerer vi nedover. Ja, nå får ikke til, jeg skal se. Det blir 1 tolvtedel. Pluss, hva er x'en lik 100? 80, så er det 1 sjettedel. Pluss 3 tolvtedel. Setter vi det på fellesbrøk.
og regner ut og får en halv. Ferdig. Hva betyr dette på godt norsk? P av ulike 80.000, hva det for noe? Hva slags sannsynlighet det på godt norsk? En setning. Sannsynligheten for at Y, antall aksjer som omsettes per dag, er 80.000 aksjer som omsettes per dag, er 50%. Fryktelig enkelt prosedyre. Du bare sier at det her er lik P for sannsynlighet, sannsynligheten for, og så bare ramser du opp hva Y er. 80.000 aksjer hver dag omsettes. 50%. Ferdig. Nå begynner det her å bli artig, synes jeg. Oppgave C. Oppgave C er følgende. Hva er forventet aksjekurs på Sidrill-aksjene? Og hva betyr det på i statistiske språk? Jo, vi skal finne E av X. For hva er X? Jo, det er prisen, eller kursen om du vil. Og vi skal finne forventet pris vi på Sidrill-aksjene. Ja, man forventer, det er jo X. Det er jo E, mener jeg. Expectation. Så det å oversette den setningen der til statistikk, er for så vidt, kan være vanskelig, men her var det greit. Expectation av X. Expectation av prisen, altså kursen på Sidrill-aksjen. Hvilken dimensjon? 1D. Er dere så formelen i hodet? Noe ganger vekt. Hva er noe? Hva er noe? X, ja bare. Og vekta, den er endimensjonal. For at dette her er endimensjonal, da er det endimensjonalt. Og så er det summe over i. Her er formelen. De spør om en endimensjonal størrelse. Og da er jeg også endimensjonal på venstre, da er det endimensjonal her. Ok, men da må jeg summere over alle mulige, men jeg vil at dere skal skrive opp formelen først. Så må jeg skrive opp alle mulige x'er. Og hvilken verdi kan x ha? Hva er mulige verdier av x? Det første er 70. Og hva er vekta på 70? Det står ikke oppgitt i tabellen her. Det var synd da. For den her står ikke oppgitt i tabellen. Det er bare en endimensjonal sak da. Og den står ikke oppgitt i tabellen. Det er jo bare todimensjonalt i tabellen. Vi har to kilder til informasjon. Det ene er det som står oppgitt i oppgaven, for eksempel i tabellen, og det andre er det vi har gjort i tidligere oppgaver, precis som du sier. Ja, men da kan vi se litt på tidligere oppgaver da. Det var det vi gjorde oppgave A, var det ikke det? Her er Sidrill, og her er Oslo Børs. Men da ser vi på oppgave A, så fant vi det at P av X lik 70, ja, men det var en tredjedel. Så her var det vi fant. Oppgave foran, vekta en tredjedel, pluss neste verdien til x. Jo, den kan være 100 kroner, tror jeg da. Og hva er vekta til 100? Den var faktisk også en tredjedel. Pluss, og hva er den siste verdien? Det var 130 kroner. Og hva er vekta til 100 kroner? Nei, 130, kan vi si det nå? Ja, hvorfor må det være en tredjedel? Yes, fordi at vekta må bli en.
Og da denne en tredjedel, og denne en tredjedel, da vet vi at den tredje er en tredjedel. Bra. Bra. Hva skal stå her? Dollar? Nok, ja. Norske kroner. Satt vi inn i kalkis og får 100 kroner. To strekk foran, to strekk bak. Tilsvarende for Y. Men nå skal vi gjøre en kjempeartig oppgave. Og det her er en sånn typisk sånn siste oppgave. Det er ikke noe typisk A-oppgave, det er en typisk F-oppgave, eller G-oppgave langt nede. Og det er... Hva er forventet omsetning av sidedelaksjer per dag? En gang til. Hva er forventet omsetning av sidedelaksjer per dag? I kroner og øre. Hvor mye omsatt de får i kroner og øre per dag av sidedelaksjer? Det er spørsmålet. Og hva betyr det statistisk eller matematisk? Hva er forventet omsetning i kroner og øre av sidedelaksjer per dag? Ok. Det de spør om er forventet omsetning. Enig? Skal vi til å viske ut den her i? Den som står der. For ikke gjør det for litt. Hva er omsetning for noe? Er dere enige i at omsetning er lik hvis du tar prisen og ganger det med... Uff da, jeg knekker litt av sånn bare det. Omsetning er samme som prisen ganger antall enheter du selger. Kjøper dere den? Men... Prisen her, hva er prisen for noe? Hva er vi kalt prisen? Har vi kalt prisen for P? Nei, vi har kalt den for X. Det er riktig. Og antall enheter vi selger eller kjøper, det er Y. Så omsetning er X gang Y. Så E av omsetning. Det er jo E av... X ganger Y. Kjøp dere den. Ok, men da tar jeg å skrive opp da. Hva er dette her for noe? Hvor visker jeg ut akkurat her da? Er det en eller todimensjonal? Det er to. Hvor mange summer skal det være her? To. Summe i lik 1 til n. Summe j lik 1 til n. Og hva skal stå her? Her skal det stå noe. Og hva er noe i vårt tilfelle? Jep, x og y, altså det blir xy gange yj. Og hva skal stå her? Noe ganger vekt, og hva er vekta vår? Det er p av xy, yj. Kan vi separere den her? Spør spørsmålet en gang til. Kan vi separere den der? Noen sier ja.
Ja, hvis vi separerer dem, hva betyr det? Hva har vi antar vi da? At de uavhengige, ja. Men de uavhengige da? Står det noe om det? Står det noe om det i oppgaven? Nei, vi vet ikke om det. Står ingenting om det i oppgaven? Da kan vi ikke anta ting selv. Det ikke sikkert det. Faktisk så tror jeg ikke at det da. Jeg tror ikke det sånn at prisen helt uavhengig av omsetning. Det tror ikke jeg på. Er det råbillig, så selger det mange. Er det svindyrt, så er det nesten ikke omsetning helt tatt. Det tror jeg. Så jeg tror det så her er koblet. Så vi kan i hvert fall ikke separere den karen der. Det har jeg ikke noe å tro på. Og det står heller ingenting i oppgaven at prisen er helt uavhengig av salget. Står ingenting i oppgaven. Så sorry, vi kan ikke ta den antakelsen, og da blir det bare the hard way. Vi må sette inn og gjøre disse dobbeltsummen her. Og da gjør vi det sånn som dette. Og da skriver vi sånn, prikk, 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 prikk. Og så får vi 9,8 mil. To strekk foran og to strekk bak. Vi skal gå 3 minutter på overtid nå, for vi skal lande et argument. Så gi meg dem 3,5 minutter som vi trenger, så heller tar vi litt ekstra pause. Og da har vi regnet ut enda. Og så regner vi ut E av x-en der nå, som er 100 kroner, og det jeg hoppet over, det var regnet ut E av y-en, men E av y-en gjøres på akkurat samme måten som den der. Prinsippet er det samme, selv om vi får forskjellige svar. Og det var A, B, C, og så tror vi at det oppgaven jo. Så E av y, det er det samme som det her. Summe over y lik 1 til n av y ganger p av x lik y lik y y. Setter vi inn det, og da får vi 100 000. Det kan dere gjøre selv, for det er på akkurat samme måten som dette. Man legger merke til det igjen. Dette er 1D. Right? Og da ser vi det her, og da blir det bare en sånn her nå. Vanlig opplegg. Men vi har jo ikke oppgitt den sannsynlighetsfordelingen der. Står ikke i tabellen. Det står ikke i tabellen. Så hvor fikk jeg den der vekta derfra? Fra oppgave B, ja. Fra en tidligere oppgave. Så vektingen her fant de fra en tidligere oppgave. Det står ikke i tabellen på en direkte måte, men det står indirekte i tabellen i den forstand at de kan bruke tabellen og finne ut den endimensionale. Dette trenger dere ikke kalkis til. E av x ganger e av y. Er dere som tar det i hodet? Det er 100 000 aksjer i forventet antall aksjer som omsettes per dag i 100 000. Det forventes at Sidril omsetter 100 000 aksjer per dag på Oslo Børs. Og hvis vi ganger det 100 000 med forventet pris, for x-en er jo pris, sant? For det var det vi har definert oss. Vi er ikke nødde å ha P for pris. X-en gjør jobben. Og hva blir da pris ganger antall forventet pris ganger forventet antall aksjer? Hva blir det? Tar dere det i hodet? 10 millioner, ja. 10 millioner. Og nå kan vi sammenligne. Er det separerte verdien 10 millioner. Her skriver vi separert. Separert. Er den separerte verdien den samme som den ikke som gifte, skal jeg si. Lykkelig ekteskap. Er den separerte verdien den samme som den ikke separerte? Nei, forskjellig. Hva er konklusjonen? De er avhengige av hverandre. De er koblet. Og det er jo rimelig. Jeg synes det er fornuftig at prisen er avhengig av salget. Er det råbillig? Alle vil kjøpe. C
Ser dere hvordan den kjedelige teorien vi gjorde i forrige time? Nå anvender seg på økonomi for aksjer i offshore-businessen. Og hele den teorien vi gjorde i forrige oppgave, må vi kunne og må vi forstå for å greie å finne ut forventninger om størrelser og avhengighet av størrelser. Legg merke til en ting. Det beviset, matematiske beviset som jeg viste dere i sted. Grunnen til at jeg har lyst til å vise dere det, det at nå forstår vi hva som skjer behind the scenes. Vi skjønner at vi måtte ha en antagelse om separasjon for at vi skal kunne splitte forventninger. Så den antagelsen som var i denne læresetningen her, den der, at dersom og bare dersom de uavhengige, da kan de separeres. Og da skjønner vi litt bakgrunnen for, og da får vi en litt grann djupere forståelse for hva som foregår bak her. Og vi kan gå på Oslo Børs og skjønne hva vi gjør, og vi kan også, logistikerne, kan si litt mer om aksjekursen til Sidvill. Og vi forstår hva som foregår bak scenen. Jeg blir her sammen med Robin nå etterpå, og hjelper dere med øving 3.